kommentarer. Jeg er veldig enig med representanten Mette Hanekamhaug som presiserte at det med praksisorientering og det å ha mer praksisnære fag ikke har noe med spesialundervisning eller tilrettelegging for svake elever. Jeg tror alle elever og fagene i seg selv vil profitere på at man får til en konkretisering av fagene som gjør dem både mer forståelige, og at det også kan motivere til mer innsats i noen av de fagene som for mange elever i dag fortoner seg vanskelig tilgjengelig. Så har jeg lyst til å si til representanten Truls Wickholm at jeg er ikke uenig i at også fellesfaglærerne gjerne måtte få en hospiteringsordning. Men en plass må man jo starte. Og fra at vi i dag ikke har noe systematikk og ikke har noen ordninger som sikrer programfagslærerne som faktisk har en yrkesforankring hadde yrkesforankring på et eller annet tidspunkt, så tror jeg på en måte at der skal vi starte. Og så skal vi også legge til rette for i videregående opplæring at programfagslærerne og fellesfaglærerne samarbeider tettere også om innholdet i fellesfagene, sånn at de kan bli bedre tilgjengelig og lettere for elevene å identifisere seg med. Så har jeg lyst til å si at formålet med hospiteringsordningen er jo en skole bedre i takt med tida, både i forhold til arbeidslivets behov og i forhold til den hverdagen som elevene lever i. Og det er altså ikke sånn, Aksel Hagen, at forslaget innebærer et voldsomt nytt nasjonalt planverk. Jeg vet ikke hva slags planføtter flere representanter har stått opp med i dag, men vi snakker vel altså om en delstrategi til den strategien vi har, som heter Kompetanse for kvalitet, som handler om videreutdanning for norske lærere. Det oppfattet jeg også at statsråden var inne på når hun sa og mente at dette kunne være en del av det opplegget, og at det er der man ønsker å forankre dette. Så dette er ikke nye femårsplaner, hverken i ene eller andre forstand, men det er snakk om å få satt ting litt inn i system, og statsråden var selv inne på det, at det er lite utbredt med hospitering, og det er lite systematisk. Og selv om det da finnes en del gode lokale eksempler, så det er svært mange elever som møter lærere som ikke har mulighet til å hospitere, og som dermed ikke får så kanskje engasjerte og så oppdaterte lærere som vi faktisk skulle ønske. Så det er jo bakgrunnen for at saken står på dagens dagsorden i dag, at vi ønsker en ordning som favner alle skoler, alle fylker, og at derfor bør også saken vies størst oppmerksomhet. Da ringer brannalarmen, og vi midlertidig stanser Stortingets møte. Og alle bes om å gå ut av bygningen så snart som mulig.